Ok, her får du en Sam. Du, bak, Dennis! Dennis! Åh, han... Ok, vi er tilbake i dødsriket! Dør du, så blir du permabannet fra serveren for alltid. Det står her nede at vi er på dag 50, og jeg har overlevd 49 dager. Det er fordi jeg har vært offline i mange timer nå. Men vi har kommet litt lengre. Eller har vi virkelig det? Det vet jeg ikke. Nei, det vil jeg ikke si at vi har. I denne episoden her så har jeg litt lyst til å finne landsbyen de andre bor i og komme litt nærmere, men for tak i diamondsa jeg fant der nede, det er litt skummelt, noe som jeg ikke har fulgt liv lenger. Men jeg fant redstone nedi der når jeg så opptaket, så jeg skal gå ned og få tak i det, for da kan jeg lage en klokke faktisk. Problemet er jo at hvis jeg dør, så blir jeg bannet fra serveren, og da får jeg ikke spilt på den lenger. Aldri får jeg spilt på den her igjen. Zombie! Kom til pappa! Jeg kan ikke høre noen creepers eller noe. Haha! Haha, du har ikke sjans mot meg! Ok, det kommer enda en. Oi, han har armor på! Kan han skade meg her forresten? Så lenge jeg ikke blir ganket bakfra nå, så tror jeg ligger litt greit an her. Fuck no. Fuck no! Hvorfor? Er de her inne nå? Det er mange av de også, vet du. Og det her er så skummelt. Jeg hater at jeg kan miste alt. Men jeg skal ikke dø. Jeg vil heller spille safe og pinglete. Jeg har en litt vond følelse i dag. Jeg har en vond følelse. Jeg tror det her kan være dagen jeg dør. Det er en Enderman her inne også. Nei! Det var skeletten med golden armor. Fuck no. La meg først komme meg over til villagen til de andre. Jeg pakker baggen. Jeg driter i redstone. Da må jeg bare ta med meg absolutt alt som er det viktigste en person kan ha. 10 og 3 huledirt. Den må jeg ha med. Vent nå litt. Jeg kan lage golden apples nå. Jeg kan lage golden apples. Fuck, det må jeg gjøre med en gang. Der. Fyller den opp livet mitt nå. Nå blir det dag. Here we go. Dagen kommer med en skelpense. Fuck me. Helvete smøk, altså. Ok, det er safe. Yes! Vi er safe! Alright, hvilken vei er det? 0-17-50. Så 0, det blir den veien. Ok, eventyret begynner. Vi skal på tur. Vi skal på tur, vi skal inn i byen til de andre, og der skal vi overleve lenge. Jeg gleder meg til å se folk igjen, det er så lenge siden jeg har sett folk. Jeg er så ensom. Her oppe er huset til Ozan. Fine huset hans med bare en tunnel og noe drit å dra. Kan jeg gå inn? Nei. Do it for minus. Den er beskyttet av The Ocean Show. Bræ, hvem er det som har laget det lille møkkahuset her da? Se på det der. Hei! Fuck. Multiguru. Er det her Multiguru sitt hus? Selvfølgelig er det det, faen, jeg kan ikke bryte meg inn en gang. Da får vi gå gjennom skogen. Her må jeg være sinnssykt forsiktig. For skeletons, de driter i om det er dag. Så lenge de får skygge, så lever de et nydelig liv. Så her må ørene mine være åpne. Og jeg må ikke dette ned i et hull.
Hei! Se, her er det jo et hus også! What? Kubodelle? Nei! Hvem er det som har laget kubodell? Hvem er det som har laget? Hei! Stakkars, de driver og ligger med hverandre inni der uten å kunne gjøre noe! Jeg gjør sånn. Det er ingen som eier den plassen heller. Borte var her. Oi, griser. Vi må ha mat. Jeg må alltid ha noe biff å by på når jeg får besøk i byen min. Jeg skal lage dirt swapet mitt i byen. Det skal jeg. Yo. All hands. Hoist the call us on. Thieves and beggars. Om jeg er nytt Dion? What? Det er sopp her. Sopp. Moa-samling. Sopp. Moa-samling. Sopp. Det er Moa-samling. Brun sopp. Nå tror jeg vi er inne på noe her, altså. Nytt biome. Det kan bare bety en ting. Lava! Nei, det betyr ikke lava. Det kan bety at det er nye horisonter på vei. De lager barn automatisk. Her er jo Jonas, jo. What? Hei! What? Der er... It's the Jolly Boy! Jonas, hei Jonas, hvordan går det? Hei, hører dere meg? Hvem er den fyren her da? Er det kiden din og Jonas? Nei, det er barna mitt! Nei! Hører du meg? Hallo? Ja, vi kan høre deg. Ja, takk. Hei, hei. Hei. Hvordan går det? Det går bra. Det går godt. Hva er det for en lyd? Bak oss! The Creeper. Oh, bro! Hva? Det der er ikke lov. Det der er ikke lov. Det vet jeg hva synes han var på ekte. Holy fuck! Oh, det her funker jo alt for bra. Ja, men det funker bra. Oh. Fint skinn, Sander. Ja, takk. Ikke sant? Du liker det. Fy faen, da. Ta året litt bare. Et par år tilbake i en tid. Ja. Jeg hater den. Jeg var på vei til landsbyen, jeg. Ja, det er vi også. Alle er på vei dit, Sindre viser veien. Da kan vi alle dra dit, da. Å, sykt deilig! Bli med til landsbyen! Bro, det er stor verden. Jeg må bli nysgjerrig. Ja, men du kan utforske fra trygge rammer. Ja. Jeg vil ikke at du skal dø med en gang. Nei, jeg er i livet. Jeg er i livet. Hold deg linje. Hvilken dag, hvor mange dager har du levd nå i Minecraft? 3 dager. Ok, ja. Jeg er fortsatt en liten stebarn. 3 dager, ja. Jeg er kålet at Sander dør innen 10. Inntil dager. Ja, for du er ikke en Minecraft-veteran. Jo, det er jeg. Nei, han er bare sykt naiv. Nei. Det er som å ha en 5-åring med en sånn... Vet du hva det heter? Det kalles pågangsbot, kalles det. Ja, godt. Ok. Er det du... Hva er det der for noe? Det er alfahornet. Han bare litt dårlig maler. Hvordan har du fått det? Ja, han skaffet meg det. Ja, men hvordan? Jeg vil også ha. Nei, jeg kan ikke fortelle deg. Her er det bathtub, boys. Varmt vann og greier. Bare hopp ut i. Det finner i sånne her tårn. Ok, boys. Hvor mye skal dere ha for å ta dere en liten dukkert? Det passer, jeg. Jeg passer. Du mister sånn på dasken. Ja, men jeg har veldig lyst til å gjøre det. Å, jeg har så lyst. Men hvordan er det når noen dør? Hvis jeg blir dasket ute her nå, da brenner jeg opp sakte. Kan jeg skrike da, og så plutselig så kutter det av med en gang jeg dør? Ja. Det vet jeg ikke. Det er triste greier, ass. Det kommer til å skje med meg nødder. Det er min spådom. Jeg kommer til å dø av Blaze. Nødder er det siste stedet du skal være, ass. Ja. Har du vært i nødder, Sindre? Nei, jeg har ikke tørt enda. Nei, ikke heller. Men vil jeg fire protection først? Nei, jeg skal først starte businessen min i byen. Jeg må finne byen først. Og du skal starte business. Hva skal du selge? Jeg vurderer å starte et kasino, faktisk. Kasino, ja. Oi, oi, oi. Ja. Jeg selger dirt. Ja, er det du som er dirt? Ja, nice. Ja. Huledirt. Huledirt? Ja. Er det risørgrus, liksom? Nei, det her er verdt veldig mye. En ja, okay. Huledirt, 10 og 3, liksom. Det er verdt 10 stack diamond. Er ikke det rottefri? Ok. Ja. Hva sa du for noe? Jeg har ikke helt trua på businessmodellen din, men... kanskje jeg skal åpne en bank og drive og gi et lån og sånt? Du, det kan funke, for jeg har fått skattesmell. Jeg kunne puste under vann. Tok du den, bitch? Nei, jeg gjorde ikke det, men okay. Det var farlig nok. Nei, det var. Du er sånn, da. Ja, men hvor mye damage tar det? Au! Faen! Sorry! Sånn, da! Knell! Knell! Det var ikke...
Det var ikke med vilje. Kyss meg på tæra. Ja. Ok, det går bra. Det går bra. Det skal, ei, det, jeg sa tæra, ikke for rundt. Sander her. Ja, det var en kylling, det er klart. Du slår et sverd rundt vindfolk. Ja, hva faen, det var en kylling der. Det blir natt. Å, det blir mørkt. Oi! Jeg har flyttet inn i hus i Gransbyen, da. Ja, ja, jeg har lyst til å bo med folk. Vi øyer over, jeg ser ikke en dritt. Oi! Er det kors der? Her er... Oi, jeg ser ikke en dritt. Oi! Oh! Her er det vært begravelse og greier. Du dret i den, du. Dennis. Ja, ja, men jeg var langt unna, sorry. Skulle ha enchantments. Amen og... Lampefar, lampefar. Wow! Rip! Rest in peace. Vannet med det åp. Det er veldig lurt. Det er, men det regner veldig ofte, og det er veldig lame. Igjen er jeg sulten, og jeg har ikke mat nå heller. Han døde! Kan vi se han? Ja, ja, ja. Jeg kan gjøre graven fra han, da. Nei, men uten å kjenne, vi rekker å gjøre graven fra han. God, du har skjønt! Faen, jeg tatt det ut! Ha det bra, unge mann! Ja, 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 ja! Jeg får bare ut! Jeg må ut, jeg må ut! Sånn du hviler her! Jeg må ut! Faen, jeg må ut! Han kommer til å bli på det! Nå er det natt snart, jeg må ut! Nå er det walking greia, the walking dead shit. Ja. Gravkjenning på det høyeste. Oi, mann. Oi, hallo. Halla. Hei, hei, hei. Første dagen her også. Ja, vi har nye innbytte til byen. Halla, farbror. Hei på deg, krokringen. Ja, men se jo fint, da. God dagen, god dagen. Halla, boys. Fader, det er dekket out, ass. Ja, da. Det er ekte gamers, vet du. Ja, det... Wow. Men hva er greia med huset her? Må man bo i sånn steril Danmark-type hus, eller kan man bare gå all out tilbake? Du kan bygge hva du vil. Det er bare vi som har funnet en landsby tatt den over. Ah, okay. Er det noen ledige prospekter her, eller? Jeg tror man bare må kikke litt rundt og finne noe som er unclaimed. Å, ja. Han må høre det vekk, da. Vi tenker å komme seg. Her er noen som bor. Ja, han må ha Ovos, ja. Ja. Det her er noe Rob ville bodd i. Jeg bare ikke føler det på hele meg. Men ta Sander. Vil du bo der, da? Skal jeg bo her? Har noen av dere mistet noe liv, eller? Jeg har bare healet det opp, da. Ja, ok, nice. Vi har masse sopp. Åh, kan jeg få? Jeg mangler litt liv. Hvorfor gjør du det, Jonas? For jeg mistet vel, for det Sander slo meg! Ja, tusen takk. Du skal få dirt. Åh! Åh! Creeper! Nei, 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 nei! Sindre, hold deg unna meg! Hold deg unna! Hvorfor faen må jeg lukke deg kaffekrypt i bus? Nei, men... Kan noen lukke døra? Åh, fy faen! Nei, bare sier du det! Det skinnet der er grusomt! Hva er det du gjør? Det er ikke lov! Jeg må ha en pissepause IRL, så jeg vil gjerne bare inn i hus. Ikke se på Enderman. Jo, se på Enderman litt for lenge. Nei, vet du hva? Fuck it. Jeg kommer på en, boys. Jeg skal ikke dø av AFK. Ja. Jeg må gå og finne meg et sted å bo her. Men krokringen vår, er det du bor? Jeg bor her borte. Herregud, for en koselig by, det må jeg si, ass. Ja, ja, det er veldig hyggelig her. Trenger du sånne heal-stash, eller, Jonas? Jeg hukker deg opp for det, sånn. Jeg har ikke noe. Her bor jeg. Sopp-shop? Sopp-shop? Ja, det er her all soppen produseres. Ok, ok. Jeg har et sånt sopperi nede i kjelleren her. Så. Ah, ok, ok. Klokkis bor her. Ah. Aslak. Yes. Og her er også, det er også her inne enchantment. Jeg går inn og ser, ja. Ja, det her er enchantment table her også. Men jeg må jo ordne meg et hjem her, da. Jeg skal få på et kasino, da skal jeg ta så... Ja. Er det noen som bor der borte, eller så tar jeg det hjemmet der med en gang? Jeg vet ikke om det er noen som bor her, men... Jeg liker ikke at det er så mørkt her. Hallo, Jonas! Hei, Dennis!
det her er, fra nå av så er det her brygga. Så herfra og utover er det en ny brygga, er det en ny fest, festområde. Hei, nå våkner du! Nei, det vil ta litt tid. Jeg må sette opp det. Jeg må ordne med noen kiste og noe greier. Så det vil ta litt tid. Men jeg skal åpne om brygga her, i hvert fall. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre med brygga enda, men det kommer til å bli noen crazy ass shit som kommer til å skje. Si fram, du trenger god kvalitetsdirt. Ja, nei, du må åpne opp dirt-shoppa di et annet sted da. Det er jo masse, masse prime real estate her. Ja, det er det. Jeg må finne meg en fin tomt her, altså. Kanskje vi skal bygge ute på den lille holmen her borte. Det er jævlig dumt av meg å gå her nå på natta, da. Ja, se her. Her er det gode depot. Der borte er det jorddepot som vi kan ta. Det er obsidian her også. Vet du hva? Det er sånn det skal være. Jeg skjønner ikke hvorfor det er så flatt her. Jeg flyttet ikke til Norge, eller jeg ble ikke oppvokst i Norge for å bo i Danmark. Jeg har funnet en fin plass å bygge hus på, men det er veldig mørkt der oppe. Gidder du å klare alle monstre? Er det masse monstre her borte? Ja, jeg så en zombie. Har du torches? Jeg er zombier, tør jeg slåss mot, men det er creepers og skellies, jeg er veldig skellig. Skal du gå så langt unna resningen? Det er jo helt det her. Ja, jeg skal lage dirt-slottet mitt. Der. Jeg kan ta en zombie der, han kan gi det da. Ja. Kommer det enda en. Pass på! Pass på! Sånn, ja. Nå jobber du herved for Johnny Boys Dirt og Grus AS. Jeg får lønn, ikke sant? Ja. Hva er det for lønn da? What? Hvem er det som bor her og gror sopp? Why? Ew! Det står en creeper på innsiden av døra her. Er det Sindre? Ja, creeperen har skjoldt ut innenfor. Hvor er det her, Sindre? Nei, nei, her bor Rob. Jeg venter på han kommer tilbake. Så skal jeg med han også. Hva er det du gjør inne i huset, Rob? Ok, vi må ikke ødelegge pranken hans. Nei! Det var sin legendarisk prank. Ja, jeg skal stå her og se på. Er du, hvordan er det du... Ja, du, ja sånn du kom deg inn, ja. Du kan ikke åpne døra, men du kan ødelegge. Alright, jeg må gå og jobbe med, på brygget her, ja. Det er bra. Men jeg, altså, den veien her, den stenges nå. Du må gå rundt. Du claimer alle veiene i byen her også nå, ja? Nei, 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 jeg vil claime disse. Jeg vil ikke ha gjennomfart her. Ja, her er jo brygget, ikke sant? Skjønner, skjønner, skjønner. Der! Jeg, her skal jeg ha... Det er jo her jeg skal lage eiendommen min. Alle sammen bor liksom inne i byen der. Det er greit, men jeg gidder ikke å ha sånne små dritthus som de har. Det skal være en huleinngang her til Rob, men jeg vet ikke hvor den er. Ok, jeg må begynne å bygge huset mitt, jeg tror jeg. Skal vi lage det som et slott, eller som et sånn fancy funkishus? Jeg stemmer for et fancy funkishus. Det var gøy at jeg møtte på hele den gjengen i stad, da, når jeg gikk her tilfeldig, liksom. Da er det bare å samle inn så mye vi kan. Samle inn dirten, og bare flate ut. Så nå begynner moroa. For å sperre av området mitt, så trenger vi wood. Sand, det må jeg ha. Glass. Natta er her, vi må lage en liten bungalow. Right here, right now. Så hadde det vært nice å åpne kasinoet, klart. Jeg føler du var ganske nærme meg nå og drev å snakke om det kasinoet ditt, Dennis. Det kalles for guerilla marketing. Ja, det her er ikke din tomt. Det her er min. Jeg skal merke av tomta mi etterpå. Og det er ikke et ferdig hus. Hvorfor har du bestemt deg for å bo langt på utsida? Det er ikke... Se her, jeg skal koble det til videre etter hvert, og det skal bli finere veier. Men jeg er liksom en sånn der country club master, holdt jeg på å si. Jeg er litt på utsida, men jeg er liksom borgermesteren, da. Ja, utsida, da. Eller har du planer om å bli borgermester av hele stedet her? Hele stedet. Ah, shit. Alright, okay. Jeg skal gå og sjekke. Jeg må titte litt rundt her. Jeg åpnet på Saltholmen, by the way. Det er her jeg bor. Det er Saltholmen. Saltholmen? Det høres ut som noen sørlandsgreier, ja. Saltholmen? Ja, det kunne vært faktisk. Er det her veien man skal gå? Skal jeg lage en bro over her? Eller... Nei, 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 nei! Nei, nei. Ikke? Vær så snill, ikke. Men vannet renner jo.
Jeg skal fikse det nå, faktisk. Jeg skal bare først fikse creep-hullet som noen har ordnet her. Jeg skjønner ikke greia med meg og Dennis. Vi er liksom, vi hater hverandre, men vi elsker hverandre også. Vi er som et gift. Ektepar, holdt jeg på å si. Det er du. Du er et ektepar når du er gift, og du er gift når du er et ektepar, så... Det gir jo ingen mening. Men dere skjønner hva faen jeg mener. Nå skal jeg kunne se når det blir dag. Velkommen til Prebz og Dennis. Se her. Her kan jeg drive og bygge huset mitt uten å bli forstyrret. Så nå skal jeg lage mine fine gjerder. Da har jeg gjerdet til å merke opp tomta mi etterpå. Den skal være svær. Hvem er det som bor her? Er det... Det er Johnny Bar. Hvem er? Jeg driver og stiplerer opp tomta mi nå. Åja. Skal du skal skyte alle som kommer innenfor tomta di? Ja. Jeg skal skilt. Get the fuck off my lawn. Ja. Get off my lawn. Get the hell off my property. Det her er min tomt. Og den er ganske svær. Jeg synes ikke den er så ille, liksom. Se nå. Så hvis vi putter litt torches oppå her. Sånn som det. Lyse opp hele området, så det ikke spawner noen mobs. Det der er farlig. Det der er livsfarlig når jeg vet at det er creeper her. Oh shit. Den trident faen i vannet. Det her er ikke bra. Hallo, er det noen her som kan hjelpe meg? Er han farlig? Hallo? Hei! Kaster du ting? Hei! Hold deg! Kom hit! Hold deg unna eiendommen min! Ok, han går ut i vannet igjen. Nøkken. Eller mer som... Det som jeg liker å kalle han, køkken. Vi må ha en trussel over døra. Hvis du ser dette, er du allerede på tomta mi. Get out of here! Sånn. Nå er det ingen som tør å komme hit. Skal vi begynne da, eller? Skal... Begynne med hekk, eller begynne med køkk? Jeg vil egentlig ha grønntrærs hekker, så har vi noen vanlige oak saplings. Det har vi ikke. Vi må plante noen av de... Nei, vent, de venter vi med. Vi venter med cherrytræra. For det blir pynt etter hvert. Jeg skulle lage en saks. Jeg går og henter en saks. Vi må lage to par, for vi skal mye. Vi skal masse hekker. Alright, se her. Der går de ned med en gang. Den fine hekken. Johnny Boy sin fine hekk. Som jeg liker å kalle det. Hva har skjedd her? Hei! Jeg har tatt bort alt det gresset. Alle! Det er ikke jeg. Johnny Boy, det er så sykt det. Det er så sykt det. Se hvor stygt det har blitt her. Det er jo forråtnelse i jorda. Jeg har ikke gjort noe. Jeg sverger. Jeg sverger på datteren min. Du er en sånn forferdelig nabo. Nei! Nei! Johnny Boy? Ja! Hei! Er det du? Ja, det var meg. Det er Dennis, det var det jeg sa. Han er en sykdom. Hvor ellers skal jeg skaffe dørt med en bak tomta til Johnny Boy? Det er jo søppel der uansett. Hei! Har du sett han på natta? Han driter og... Hvis du trenger dørt, kan du ta og hogge ned huset til Johnny Boy, for det er det støggeste jeg har sett, ass. Du, det er bare en start, en brakke. Respekter Johnny Boy. Ja. Han er kanskje en enkel gutt fra Arendal. Wow. Ja. Jeg liker ikke enkle gutter. Jeg liker dem komplisert. Da begynner vi på hekken min. Vi tar det bare rundt hele driten, så det ser best mulig ut. Johnny Boy trenger en stor tomt. Og det skal være fint der, med fontener, hus. Det skal bli så bra. Sånn, da har vi den. Nå må vi bare lage en ordentlig port. Hva er det som skjer her?
Snakker du til meg? God damn, for en... herregud, du har jo fått... hva heter det? Hekk? Hekk, ja. Herregud. Selvfølgelig, det skal være sånne fine porter her, og så skal det komme svært herskapshus i dirt der borte. Fin hage med fontene og rundkjøring og en liten brygge her. Og... ja, ja. Er det du har for noen stash, egentlig, by the way? Selger du noen greier? Jeg har litt ganske fersk huledirt. Oh. Ok, jeg er villig til å kjøpe. Ok, her får du en sam. Du, bak Dennis! Dennis! Åh, han! Åh! Så du Fortnite-boksa svekk her? Hva skjedde deg? Du redda meg! Jeg redda deg. Du skylder meg alt. Hvor er det tomt her? Hvor kom den fra? Ok, er det trygt? Du vet at du må lyse opp inni der du bor, ikke sant? Er du klar over det? Jeg vet det. Jeg har en vei ned i en gr... Åh, ja. Her er... fy! Åh, fy faen! Åh, oh, jeg redda livet ditt. Ok, jeg skal få den her vekk. Jeg vet ikke hvor den er. Vi må fjerne den. Jeg løper ut, og skal jeg få fjerne den. Ja. Åh, nei, du må åpne døra. Ok da. Vær så god. Ta han, Dennis. Ta han. Hva mener han? Han gikk til Saltholmen. Å nei, hold unna Saltholmen! Hæ, hvor ble han av? Å herregud, det er ikke de begge at dabba, det er klar over det. Ja, jeg hadde ikke skjoldet mitt klart. Men, han er på taket ditt, du har en creeper på taket ditt. Jeg er på taket ditt! Han er på vei inn i huset ditt igjen. Nei! Ja, jo, han går inn i huset ditt! Nei, da går han. Han er vekk! Ta han! Jeg skal få han vekk med eiendommen her først. Ja, bra. Å, fy fader. Å, det var nærme. Du skylder meg livet ditt. Du skylder meg. Du skal få en takk nå, faktisk, her. Ja. For at du redda meg. Du skal få den. Vær så god. Nei, der. Vær så god. Du skal også få den. Vær så god. Ja, det er... takk. Kom deg vekk fra eiendommen min! Jeg skal egentlig ta et trærne bak her, for jeg trenger sånn kult tre. Ja, bare vite at du skylder meg en tjeneste. Ja, det er greit. Ja, du, jeg skylder deg livet mitt. Ja, det er akkurat det du gjør. Å, fy faen. Men gidder du å sikre gruven din neste gang, eller? Ja, den er sikret nå. Den er sikret. Ja. Vet du hva? Jeg kunne faktisk stengt du inne med creeperen der. Nå har vi sjansen der. But you lost it. You lost the chance. Nei. Å, fy faen. Jeg må ha muligheten til å ha deg i thumbnailsa mine, så jeg vil ikke miste de viewsa. Du, jeg lurer på om du har noen røde blomster til låns? Det har jeg ikke. Jeg kastet de. Fuck. Dessverre. Jeg trenger red dye. Jeg skal lage KFC. Vet du hva? Det der skinnet ditt holdt på å gjøre at både jeg og Dennis døyes da. For det, når vi sto her inne og snakket, så kom det opp en creeper bak oss inni huset mitt. Og jeg trodde det var du, så jeg reagerte ikke meg engang. Så klarte jeg å bokse han inne. Ja, å dæven, det var ille. Hvis du ser dette, er du allerede på tomten min. Get out of here, ok. Ja, det går greit at du er her. Det går greit. Så lenge du kommer deg til helvete vekk herfra med en gang! Ja, riktig. Da er jeg trygg her. Så jeg bygger ikke porten på natta, men jeg kan begynne på huset mitt på natta. Vi kan begynne med fundamentet. Fjerner bare alt det her, jeg. Jeg gjør en sånn nivå, ja. Jeg bygger en hel husstid. Er det noe galt i det? Nei! Nei, nei, nei. Absolutt ikke. Den der gaten er ikke helt tett. Nei, jeg vet det. Jeg tør ikke å gå ut og fikse på den før dagen kommer. Ja. Takk for inputsa. Takk for at du likte det. Ja. Jeg liker den hekken du har. Den er nice. Ja, hekken er nice, og huset blir noe etter hvert. Foreløpig er det bare en liten sånn greie, men det blir bra. Ja, ok, ok. Trust the process. Ja. Let him cook. Så ikke det her ligner noe på noe allerede, så vet du jo faen ikke det er. Vi må telle litt, da. For en etasje blir 1, 2, 3, 4,
Jo, men jeg må ha fjær. Hold den surringa langt vekk fra tomta mi. Ja, men jeg er utenfor tomta di. Ja. Det er et fritt land. La, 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 la. Oi, jeg er ikke på tomta di, Hold den unna tomta di. Oi, jeg kaster stein på deg. Nei, ei, ei. Gi meg tilbake dørten min, det er min eiendom. Hvorfor kaster du huset ditt på meg? Hei, hei, hei. Det, nå dro du den litt for langt her. Wow. Men det er, det der, det er den der pepperkake-greia, fordi liksom, en pepperkake-mann som bor i pepperkake-hus er han... Faen, er det han jeppom? Fra Johnny Boy. Hva? Ja. Hva med meg? Hva sier du? Nei, ingenting. Jeg har ikke sagt noe som helst. Nei, det var ikke noe med deg. Nei, nei. Oi, det, muren min funker jo ikke! Nei, du kan bare gå rett igjennom. What? Det var det jeg sa, det var det jeg sa til deg. Jeg trodde du kødda. Nei, hvordan tror du jeg kom inn på tomta di? Du, for jeg kan jo ikke gjøre dette her. Jeg kan jo ikke gjøre det her. Det er jo ikke lov til. Sant det! Men man må gå sidelengs. Nei, det må man. Nei, det er ikke så. Men, når det er sagt, så kan jeg også bare gjøre sånn her. Kom deg vekk fra tomta di! Det er liksom, det er mange veier til rom. Ok, det må, noe må gjøres. Drastiske tiltak må gjøres, folkens. Inngangen vår må fikses. Hei, hei, hei! Halla! Hei! Nei, men er det en randomis? Nei, men det er Victor! Hei! Yeah! What's up? Jeg holdt på å dabbe i sted. Men jeg hører chatten min si at du får leke med livet. Ja, jeg undervurderer skeletten, så jeg overvurderer showet litt. Men det var gøy det da. Ja. Hvor mye liv har du? 5. Se her. I sop. Gull sop. Han stjal den. Vet du hva? Du skylder meg de livet der, Sander, for det du slo meg. Ja, det er greit. Ok, se her. Du kan få gull sop her. Oh, ja, okay. Gull? Du må komme på innsida av gjerdet. Oh. Hei, hei, hei. Tony okay. Boy. Det var stygt. Nei, nice, se på det her da! Se der, ja. Nå er det ordnet. Nå blir det bedre her. Ja, ja, nå begynner det å ligne på noe. Begynner å ligne på noe nå, ja. Ja. Du! Ut av eiendommen min! Bare se hvor lang tid det tar før du la merke til det. Ja, ja, jeg blir bare glad når jeg får skryt, så glemmer jeg hvor mye beskytter plassen min. Ja, jeg skjønner. Men jeg trenger et profesjonelt tips her. Victor! Jeg trenger dine øyne også. Mine estetiske øyne? Ja. Er hekken fine sånn den nå, eller er det fint om jeg går rundt sånn? Jeg synes det er fint rundt sånn. Ja. Gjem så mye du kan av det stygge steinen. Ja, men jeg er faktisk litt enig. Jeg tenkte på det selv, det er derfor jeg ikke er sur. For det var min tanke. Så det var min idé. Okay, det begynner å bli bra, men her er det hekk rundt hele greia. Ikke gå inn på eiendommen min, da blir jeg drept. Oi. Ja, ok. Jeg burde ha et skilt som sier det, kanskje. Ja. Men her inne skal det bli fint. Ja. Litt mye jord. Ja, det er et dirt-hus jeg lager. Men er det sånn eksklusiv jord, eller er det sånn first price? Det her er first price blandet med min eksklusive blandet. Så det er veldig bra jord. Det holder seg lenge. Jeg har veldig dyr jord her til salgs nå, hvis du er gira. Hvor mye for en jord? Jeg har faktisk en sample med 10 og 3 huledørt her. Du kan se på den, hvis du vil. Ja, ok. Skal vi se. Sånn, ja. Ja. Oi, åh. Kvaliteten. Den er veldig god å ta i. Jeg må bare lukte litt på den. Ja. Åh. Dette var jo fantastisk. Jep. Den går for 5 diamonds. Oi! Det er god pris. Ja, kommer den på tilbud noen gang, tror du?
Den er på tilbud nå. Det er som regel okay. 17 diamonds for en sånn. Ja, ok. Ja, da tror jeg bare spare opp litt først. Ja, men da tenker jeg at du kommer deg til helvete vekk fra området mitt, og så, så begynner du å spare. Så begynner du å spare, unge mann. Jeg har spilt litt risky. Jeg var en sånn huvle som var dritskummel. Er det Jonas? Det er meg. Se her borte. Hallo. Folk har jo... Herregud, hva er det du bygger her? Det er en hekk, vet du. Og så lager jeg dirt-hus inni her. Dirt? Det er jo arkitekt. Dirt. Jord. Dirt? Åja. Jord. Åja. Du ligner litt på en fisk. Ja, det ser ut som du har en fisk på hodet ditt. Nei, det er en ful. Det er en ful, ja. Er det en måke? Nei, det er en and. Ja, ok. En måke. Veldig bra. Hvordan går det med deg, Tommy? Vet du hva? Det går veldig bra nå, men det, i sted gikk det ikke så veldig bra, for jeg holder på å dø. Og du kan ta av deg rustningen. Ok. Du er første person som har spurt meg om det, faktisk. Bare vent litt. Hold det her, så. Sånn. Ikke le. Ikke le. Jeg er flau. Sånn. Veldig fin. Hvorfor er du så stille? Si noe. Fordi jeg skulle ikke le. Du skulle ikke le meg. Ikke le. Det her er det jeg har. Jeg ler ikke. Du, så, altså, du er jo så blå. Det er greina. Det vil skje noen ganger. Gi meg tilbake saplingsa mine. Ikke le. Nå klær jeg på meg med en gang. Skal aldri gjøre det igjen. Takk. Takk. Kom deg vekk! Kom deg vekk! Oi, ok. Unnskyld. Ja. Så her skal vi være positive. Her er positiv grenser. Krysser du det her, så skal du være positiv. Jeg synes du var kjempefin. Tusen takk. Du, den fisse fineste fisken jeg har sett. Jeg er ikke en fisk. Jeg har en sykdom. Ok. På gjensyn, folkens.